Oh, yes, then. Come, Madam Cook. Langs de douche, nu van de stok, kijk wel, yes, then. En die kan met me mijn maaltje zijn. Naast rutinert. Jo, han er stokk, jeg tror det, men velger jeg en knapp og halgerstender. Minst rutinert, det vel Steini eller Gjøran. De yngst. Best teknisk. Best av triks i hvert fall Kim Flaten. Best teknisk vel Junior. Lates på trening, det en Søris og Kalle. Elsker Lursheim. Best på trening. Vanskelig, men Johanne Stokke. I alt i alt. Nekta på. Uten tvil, Ørjan Jonsen, så utreper alt. Gir den en dårlig passning, så er den i herdampa hele treningen. Igjen, Ørjan Jonsen. Tar mye sol, har med seg mye kremmer på trening. Bruker en halvtime foran speilet før du skal hjem til dama. Sterkest. Fennik Fura. Hun tar mye protein. Så klubbordet er vel Henrik Furan eller Ole Magnus Bjørnås. Hardeste spilleren er vel Morten Embre. Han er jævlig vond å møte på grønnen. Uten tvil, Kim Roger Flaten. Han fikk mye napp i Bali.